Jeg spurte hvor du kommer fra. Jeg har norsk pass. Det var ikke det jeg mente. Hvor du kommer fra? Jeg født I Iran, hvis for det du lurte på. Eller må jeg ha blå øyne og blant år? Det jeg lurer på hvilket fly du kom med. Du da? Du bodde lenge I Norge? Jeg født deg. Ja. Spennende. Kanskje du har en sånn der kortlivskrise? Og for de norske piker! Nå jo mer integrert enn meg, han. Du kan ikke si det. Han trenger ikke å integrere seg. Han kommer fra Norge. Ja. Skåla på. باید مواظب باشی خودت رو انگاش نمای مردم نکنی. اگه ده خبر اسکریفت ان ساک. چه مربوطه که دختر من عکس میگیره که نمیگیره. هر ده ترکیش میلیه وایت تو اگر وید. ده ترکیش میلیه وام میای. سونا اویگون بیردی. پتا تنو بوتی چای دیا جدی تلی روز پنجابی خانا بناوی. اور تنگتو اس مامے تینا. Tina, der går mine drømmer I tusen knas. Du sa, vet du om hva som står I Koranen? Jeg vet hvertfall nok til at jeg ikke skal la meg jernvaske. Fariba, kanskje du skal ta så ligge litt lavt nå? Jeg må jo smi mens jernet varmt. Jernet ikke varmt. Det brenner. Hvis du skal være min kone, så skal vi ha noen regler. Fuck deg! Ro deg ned! Du, Helin, ro deg ned! Slå meg litt! Jeg vil at du skal møte mamma. Jeg spiser svin. Elsker pølse. Bacon. Jeg kommer aldri til å slutte å spise det.